Da er vi øyeblikkelig i gang. Da bare fortsetter vi her å legge stuen i dine hender, og vi bare ber om at du skal virke på oss ved ditt ord og ved din ånd. Takk for det du allerede har møtt oss med gjennom ditt ord, Herre, åpning og sagn. Vi bare legger stuen og kvelden videre i dine hender, i Jesu Kristi navn.

Om han som skal komme igjen for å hente oss. Og han, eh, han sa jo det, at han skulle komme. Så hva gjør vi mens vi venter på den dagen? For den dagen kan jo komme når tid som helst. Men vi skal jo ikke bare sitte der og vente og ikke gjøre noe. Vi skal jo være håper jeg, aktive. Og da blir jo underoverskriften i dag 'Bli i meg, så blir jeg i dere'. Og så vil Jeg da bare se litt på altså, Jesu avskjedstale ifra, kan du si, fra kapittel 13 i Johannes til kapittel 17. Nå skal ikke Jeg ta for meg hele, alle de da. Jeg skal bare kort nevne et par ting i starten, før vi kommer inn i kapittel 15, så blir jo da hovedsaken. For eh, Der er det han, eh, gir han oss litt hjelp til å forstå hva som er hans vilje for oss. Mens vi venter på at han skal komme. Og Da leser vi først disse bibelversene. her, og Der er overskriften. her, jeg har gitt dere et forbilde. Det var jo der på en måte det startet, da, i, når, rett før Jesus hadde avskjedstalen sin med påskemåltidet, og han vasket disiplenes føtter Når da jeg, som er herre og mester, har vasket deres føtter så skylder også dere å vaske hverandres føtter. For jeg har gitt dere et forbilde for at også dere skal gjøre slik som jeg har gjort mot dere. Om dere vet dette, da er dere salige. Så sant dere gjør det. Et nytt bud gir jeg dere. Dere skal elske hverandre. Som jeg har elsket dere, skal også dere elske hverandre. Av dette skal alle kjenne at dere er mine disipler. Om dere har kjærlighet til hverandre. Så sa Jesus her, når dere vet det står i en annen oversettelse Nå vet dere dette, sa han. Nå vet dere dette. Om dere vet det, står der oppe på veggen her nå vet dere dette, og salige er dere så sant dere også gjør det. Da er det å tjene hverandre i kjærlighet. Og dette var jo noe av det siste Jesus sa til sine disipler. Så i, i som Vi skal jo også være som er her i indre vi er jo et disippelfellesskap. Så er vi kalt til å tjene hverandre i kjærlighet, vise godhet, som vi har i vår visjon. Vise godhet og vinne mennesker for Jesus, det må vi jo stadig løfte opp, så ikke vi glemmer hva som er vår visjon. Vise Kjærlighet, godhet mot hverandre på helt enkle og praktiske måter. Vi er kalt til å Vi skal kappes om å hedre hverandre. Ikke hedres om å kappe hverandre, som er sagt mangelen gang på bedehusene. Kappes om å hedre hverandre. Tåle og tilgi hverandre. Av dette skal alle kjenne at dere er mine disipler, om dere har kjærlighet til hverandre. Utrolig viktige ord. Det er på en måte essensen av det å følge Jesus. Og Paulus han understreker dette òg. Ta dere derfor av hverandre like som også Kristus tok seg av oss til Guds ære. Når det kristne fellesskapet bærer disse fruktene her, ja, da lyser vi for våre omgivelser. Og etter at Jesus hadde han, han sa det jo til sine disipler. Han, han ga dem håp og trøst. Han sa, 'La ikke deres hjerte forferdes. Tro på Gud og tro på meg.' 'For jeg går bort for å gjøre i stand et sted for dere.' 'Og når jeg har gått bort og gjort i stand et sted for dere,' 'Kommer jeg igjen for å ta dere til meg, for at også dere skal være der jeg er.' Han ga dem trøst om at han skulle komme igjen og ta det hjem til seg. Etter at han hadde gjort i stand et sted, et underbart sted. Så sier han det, bare for å ta det med her, om noen skulle lure, så sier han det. Og dit jeg går, vet dere veien. Jeg går til Faderen, sa han. Og dit jeg går, vet dere veien. Ja, hvordan kan vi vite veien, sa disiplene, når ikke vi vet hvor henne du går hen? Og sånn. Jeg er veien, sannheten og livet. Ingen kommer til Faderen uten gjennom meg. Jesus er veien til dette underfulle Faderens hus. Jesus er veien. Alle mennesker kommer til Gud, har vi mange en gang også sagt på bedehuset. Men det er bare gjennom Jesus at vi kommer til Faderen og får en, et rom der, eller som det står i den engelske bibelen a mansion. En bungalow eller en villa eller noe i den dur. Så Jesus, han er veien fordi han har betalt prisen. Han har gjort opp for oss alle. Og det fikk vi jo høre nydelig forrige helg om korset. Så jeg håper det ligger der. og at det fortsatt ligger der og godgjør seg i ditt hjerte, det du fikk høre forrige helg. Og så sier Jesus i kapittel 14 òg hva vi skal gjøre når vi venter på at han skal komme. Nå, skal ikke, nå kommer det ikke opp der, da. Jeg tar bare noen sånne korte ting med nå. før vi går inn i selve teksten. Han sier det at den som tror på meg, han skal også gjøre de gjerninger jeg gjør. Jeg har enda større gjerninger, sa Jesus, for jeg går til min far. Vi skal gjøre Jesu gjerninger. Og da må vi jo se på Jesu liv selvfølgelig, for å se alt det han gjorde. Han gjorde godt. Han gikk omkring og gjorde godt. Og han gjorde mye. Vi skal ikke trekke alt det fram nå. Men vi er kalt til å gjøre hans gjerninger. Og så sa Jesus det at... Jeg går til Faderen, sa han, og hva som helst dere ber om i mitt navn. Dette hadde han i avskjedstalen. Han nevnte det flere ganger. «Hva som helst dere ber om i mitt navn, Det skal jeg gjøre, for at Faderen skal bli herliggjort i Sønnen. Så Jesus forteller oss om at vi har fått adgang til Faderens trone. Altså Her har du bønneretten. Det holder han fram veldig sterkt i avskjedstalen sin. Gang etter gang etter gang. Vi har fått en rett til å be. Og vi skal komme litt mer inn på dette etter hvert, for det kommer han jo inn på i kapittel 15 òg. Og så holder han det fram. Flere ganger nevner han dette. at Jeg skal ikke etterlate dere farløse. Når jeg nå går hjem til Faderen, så er det en fordel for dere, for da kan jeg få sende dere talsmannen Den hellige ånd. Og han skal komme, og han skal ta bolig i dere, og han skal for alltid være hos dere. Han er hjelperen. Han er den som skal hjelpe dere med oppdraget videre. sier sier Jesus. Og det sier han til oss her i dag også. Vi har fått talsmannen, Den hellige ånd, som skal hjelpe oss videre med oppdraget inntil han kommer, som skal lære oss, som skal herliggjøre Jesus, undervise oss, trøste oss. Så det er en fordel at Jesus gikk vekk, at Jesus for opp. For da kunne han sende Ånden. Og Åndens verk det er jo en fortsettelse av Jesu liv og tjeneste. Og så er det jo nettopp det Paulus òg holder fram, at det er nettopp dette som, som gir håp. Kristus i oss. Eller Kristus iblant dere står Det jo i enkelte oversettelser. Kristus i oss, Kristus blant oss. Det gir håp om herlighet. Ellers blir vi jo bare som en vanlig klubb eller forening. Men vi er noe langt mer enn en vanlig klubb og forening. Vi har Jesus. Vi har Den hellige ånd midt iblant oss, i oss og gjennom oss. Og så er det slik at Den hellige ånd vil fylle oss stadig med Jesu liv, med Jesu gjerninger. Men Guds kjærlighet er utøst i våre hjerter ved Den hellige ånd. Det er ikke noe småtteri. Da er vi kommet til kapittel 15. Og Her får vi jo det klart fra starten av at vingårdsmannen, faderen, hans mål, det er at vi skal bære mye frukt. Og Det kan jo virke litt sånn anstrengende, og det høres litt anstrengende ut sånn at vi skal bære mye frukt. Det hørtes veldig slitsomt ut. Men det er ikke slitsomt når vi tenker på at dette er et kjærlighetens forhold. Vi skal få være mye sammen med han som elsker oss. Og det er selve nøkkelen til at vi skal få bære mye frukt. Jeg er det sanne vintre, og min far er vingårdsmann. Hver gren på meg som ikke bærer frukt, tar han bort. Og hver gren på meg, eller løfter han opp, kan det også oversettes. bare for å ta Det med. Det står jo der også. Det står jo i mange av bibeloversettelsene i fotnoten, at det kan også kan oversettes eller «løfte han opp. Og det tror jeg faktisk er helt riktig. For det at den grenen som er på Jesus, den vil komme til å bære frukt. Det er den som ikke er på Jesus, som ikke bærer frukt, og som blir kastet på ilden og brenner. Så hver gren på meg som ikke bærer frukt, tar han bort, eller løfter han opp. Og hver den som bærer frukt, renser han, for at den skal bære mere frukt. Så vingårdsmann, det er klart, han som har vingården, han er opptatt av, selvfølgelig, at det skal bli mye god frukt. En som driver en, en vingård, er jo opptatt av å få soli, selge mye god frukt. sant? Men det er smertefullt å bli beskåret. Vårt eget må skjæres bort for at Jesus kan vinne skikkelse i oss. Det høres ikke så kjekt ut å bli skåret i. Men hvis vintreet skal bære mer frukt, så må det beskjæres. Han skal vokse, jeg skal avta, sa døperen Johannes. Guds mål for oss alle er at Jesus skal vinne skikkelse i oss. Og det tror jeg er en lengsel vi alle har, etter at Jesus skal få tre mer fram i livene våre. Og vi føler vel alltid vi kommer til kort der. Og sånn skal det vel være. Men det var som en av våre nye venner sa at det var, Vi satt og snakket om det her på Bibelgruppen. Så sa han det at Det merkes, sa han. Det går, noe, det går Han merket det når han kom inn i denne forsamlingen. At her var det noe annerledes. Her hadde vi noe. Det var noe med oss som han ikke fant andre steder. Og Det er ikke alltid vi tenker over det, og vi føler alltid at vi mangler så mye. Men de som kommer utenifra, de merker det. At vi har noe. Så hva frukter er det vingårdsmannen ser etter hos oss? Jo, det er jo Åndens frukter vingårdsmannen ser etter. Og disse fruktene de gjør oss attraktive. Og de fører til framgang for Guds rike når disse fruktene er synlige i livet vårt. Men åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, overbærenhet, vennlighet, godhet, trofasthet, ydmykhet og selvbeherskelse. Galaterbrevet 22-23. Nå det er det litt forskjellige navn, alt etter hvilken oversettelse du har på disse forskjellige fruktene. Men det skal ikke vi gå inn på akkurat nå. Vi bare tar med, og hvis du noterer, så Filippabrevet der står jo om en av disse fruktene. La alle mennesker få merke at dere er vennlige. Herren er nær. Og det var jo noe vår venn snakket om. Merket den vennligheten. Godheten som var her i forsamlingen. Og så er jo bare vårt ønske at det skal bli enda mer av det. At vi skal bli enda bedre på å vise hverandre vennlighet og godhet. 2. Timoteus brev 222, der står det 'Jag etter rettferdighet', troskap, kjærlighet og fred. Jeg, etter dette, Det høres litt stressende ut. Men Gud vil at vi skal ønske dette i livene våre. Og det som jeg sa i sted, det er mulig fordi at det er ikke vi sjøl som skal gjøre det. Det er ikke lenger jeg som lever, men Kristus som lever i meg. Guds kjærlighet er utøst i våre hjerter ved Den hellige ånd. Så vi har allerede fått det. Han bor i oss. Og så står det i 2. Timoteus' brev 2.24-25.: En Herrens tjener må ikke ligge i strid, men være vennlig mot alle, villig til å tåle ondt, så han ydmykt viser til rette dem som sier imot. Vi hørte her forrige søndag når Ulf Magne Løvdahl eh, i starten her, nevnte hvor viktig det var hvordan vi møtte barna i menigheten. Utrolig viktig at vi ser dem, at vi viser dem oppmerksomhet og viser dem vennlighet, og godhet og kjærlighet. For det gir dem et bilde av Gud. Det er med og former gudsbildet deres. Og det er sant om barna. Men det er jo like sant hvordan vi møter hverandre og de menneskene som kommer inn her utenfra. Hvordan møter vi? Ser de vennlighet og godhet og kjærlighet? Ja, det det, er jo de som har om det, Men vi må, alltid, vi må være bevisst på det. Jeg må stadig bevisst gjøre meg på det. Hvordan møter jeg mennesker? Hvordan opplever de meg? Det er med å gi mennesker et bilde av Gud Vi er hans ambassadører her på jorden. Så det har stor betydning hvordan vi framtrer. Og Hvis det er disse fruktene her som er synlige på på treet, på Indrikirka-treet, de som vi ser her Ja, Da vil folk komme og spise av dette treet. Da blir vi attraktive. Men vi kan handle i tro på at Guds kjærlighet er utøst i våre hjerter. Så vi kan gå i tro på det at vi har det som skal til for å møte mennesker. som Jesus ville fordi han bor i oss. Bli i meg, så blir jeg i dere. like som grenen ikke kan bære frukt av seg selv, men bare når den blir i vindtreet. Slik kan heller ikke dere bære frukt uten at dere blir i meg. Jeg er vindtreet, dere er grenene. Den som blir i meg og jeg i ham, han bærer mye frukt, for uten meg kan dere intet gjøre. Å bli i Jesus, det kan òg oversettes enda bedre, skrev én. Å forbli i Han. Da er det en mer en aktiv viljeshandling. Der jeg stadig må sørge for at Jesus han er mitt hovedfokus. Han er sentrum i alt jeg gjør. Og dette innebærer i, vårt, i ditt og mitt daglige liv. At vi kalibrerer våre liv opp imot Hans ord. Og da må vi tenke på Hans ord er som kjærlighetsbrevet ifra brudgommen til bruden. Og vi elsker han tilbake når vi, når vi lever i dette ordet og er opptatt av at dette ordet skal prege oss. Det er som må pynte oss for brudgommen. Så tid til stillhet. Tid til bønn. Fellesskap og tjeneste. Altså De fire b-er omfavner dette veldig bra. de fire Kalibrere Kanskje det var noen som lurte på hva ord er det er for noe? I tilfelle du skulle være her, så står det det i ordboken at kalibrere det betyr å finjustere et instrument opp imot et annet instrument som er enda mer nøyaktig. Selv om det koster. Selv om det ikke er politisk korrekt. Selv om det skulle skje med oss og med Päivi Resonen Hvis det er det det uttales, da. Ikke det? Der? Noe sånt. <laughs> denne finske parlamentariske medlemmet som nå er altså, håper å si, kriminalisert og stilt for domstolen og nå venter på en domsavsigelse nå i denne måneden. ikke det? det med. Det kan bli bøter, det kan bli fengsel. Bare fordi at hun svarte med Guds ord i, på Facebook og i, en, i et spørsmål hun fikk som omhandlet eh, spørsmål om mann, kvinne og seksualitet, så svarte hun med Guds ord, og det, derfor blir hun kriminalisert. Men hun kunne ikke gjøre annet enn å, gjøre, å si det som Bibelen sa. Og Jeg vet ikke om det er sånn med oss som er her, at vi òg har den tanken at 'hele mitt liv', det må stemme overens med Guds ord. Da elsker vi brudgommen tilbake. Vi ønsker å være til behag for han. Og mange opplever jo forfølgelse, som vi fikk høre her i, i starten. her Og forfølgelse på mange måter. Utestengelse. Altså Det er jo mange mange ting man opplever av vanskeligheter pga. at man vil ønsker å følge Guds ord og være til behag for den himmelske brugom. Men det vil lønne seg i evigheters evigheter. Fordi han elsket meg. Han ga seg sjøl for meg. Han betalte en skyhøy pris. Og så elsker vi han tilbake igjen. Han vil gi nåde og kraft for, for, til alt som vi skulle måtte gå gjennom. Som dagen er, sier han, så skal din styrke være. Så frykt ikke. I verden har dere trengsel, men vær frimodige, jeg har overvunnet verden. Nå fortsetter vi her. Om noen ikke blir i meg, da kastes han ut som en gren og visner, og de samler dem sammen. Og kaster dem på ilden, og de brenner. I første rekke tror jeg at Jesus tenkte på Judas når han sa dette. Men òg alle andre uekte kristne. Vi må ha en relasjon med Jesus. Det finnes ingen grense for våre bønner. Når det dreier seg om å bære rikelig frukt, har jeg skrevet her til overskrift på det bildet her. Så leser vi de to versene. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, da der ber jeg om hva dere vil, og dere skal få det. For ved dette blir min far æret. At dere bærer mye frukt og blir mine disipler. For ved dette blir min far æret. At dere bærer mye frukt og blir mine disipler. Og Derfor er det jo helt tydelig at Jesus han forventer at våre liv og våre bønner er siktet inn imot å bære mer frukt. Så vi, ber ikke på si, vi er ikke opptatt av å få leve vårt eget liv. Han sier jo I, i Jakob 4 så sier jo Jakob det at dere ber og får ikke, dere har ikke fordi dere ikke ber, og dere ber og får ikke fordi dere ber ille. Her er mange ting når det gjelder bønn. Men Jesus vil, han har lovt oss bønnesvar i de situasjoner vi er opptatt av at hans rike skal gå fram. Der er vi helt der har han sagt det så tydelig. Jeg skal bare lese her nå et par linjer av en misjonær eller en evangelist nede i et eller annet muslimsk land. Jeg har lest en bok, noen utrolige hendelser etter den boken. Fantastisk bok om hvordan Guds rike går fram i muslimske land. Og denne mannen han har drevet opp og si mørket tilbake gjennom bønn. Han har fått sett at det bærer frukt, at han ber om at Guds rike skal gå fram. Og det bærer frukt. Og Så sier han før Herren Jesus startet tjenesten sin, gikk han ut i ødemarken for å faste og be. Han kjente bønnens makt og betydningen i arbeidet med å utvide og forvandle riket. Selv om han var Herren sjøl, så ba han. Det er helt umulig, skriver han Jakob, som han heter, å lykkes i tjenesten. Hvis du ikke tror på bønnens makt, hvis du ikke praktiserer bønn Og igjen og igjen i den boken der Håper jeg har hatt lyst til å fortelle noen historier derfra, men det har jeg beklageligvis ikke tid til. Da kommer det igjen og igjen at det som er årsaken til at Guds rike har brutt gjennom, på mektige måter. Det har vært overflod av bønn. Og, han, og så skriver han videre bønn er det mektigste våpen noen disippel kan svinge. Og Guds folk bruker det effektivt verden over nå. Bønn tar den åndelige kampen ut av den menneskelige sfære og legger alt i Guds hender. Ikke engang helvedes makter kan stå imot Guds mektige ånd. Og så skriver de i, i, i denne boken her Det var sikkert forskjellige som jeg har vært borti her i nord. Det spiller ingen rolle. Det er bønn som har åpnet dørene til moskeer. For det er det eksempler på historier om at hele moskeer er blitt omvendt og blitt omgjort til kirker. Det er bønn som har revet ned fanatismens murer og knust hatets våpen. Når Guds folk kneler i bønn, skjer Guds vilje på jorden. Som i himmelen. Matteus 6,10. Så snakker Jesus om veien til fullkommen glede i dette kapittelet. Ikke det kapitlet. Er det noen her inne som ønsker å ha fullkommen glede opp med en hånd? Ja, Det var faktisk opp til flere. altså. Det var ikke alle som hadde lyst til å ha fullkommen glede. Men det kan bli for mye på en gang. sant? Men Her, sier, her snakker Jesus om hvordan vi skal fordele i hans glede, og at den kan være fullkommen. Som far har elsket meg, har jeg elsket dere. Bli i min kjærlighet. Hvis dere holder mine bud, blir dere i min fars kjærlighet. Slik jeg har holdt min fars bud, og blir i hans kjærlighet. Dette har jeg sagt dere for at min glede kan være i dere. Og deres glede kan være fullkommen. Og dette er mitt bud. Og hør nå igjen, dette har han sagt mange ganger i løpet av disse kapitlene. Dere skal elske hverandre som jeg har elsket dere. Så for å si det kort, jeg skal forkorte dette litt ned nå. for Utrolig hvor fort tiden går sammen med dere. Jeg forstår ikke det der. Men det Jesus sier, 'Bli i min kjærlighet', 'Bli i evangeliet', 'og elsk hverandre'. Som jeg har elsket dere, skal dere elske hverandre. Det er veien til fullkommen glede. Så vi må bare elske hverandre mye mer, så blir vi mye gladere. Og så vil det virke inn på omgivelsene våre. Uten tvil. Du vil ikke gjøre nesten noe ondt om du vandrer i kjærlighet, står det. Og så kommer han inn igjen på det her. Det er jo egentlig det samme som at dere må være ordets gjørere. Dere er mine venner dersom dere gjør det jeg pålegger dere. Resten kan du lese sjøl. Dere er mine venner hvis dere gjør det jeg pålegger dere. Så det er viktig å gjøre det Jesus sier, og elske hverandre. Kjennetegn på Jesu disipler Vi må nesten ta det med. Det er sikkert ikke så veldig sjokkerende nyheter. Kjærlighet til Jesus, kjærlighet til Ordet og kjærlighet til hverandre. Hørtes det vanskelig ut? Dere har ikke utvalgt meg, men jeg har utvalgt dere og satt dere til å gå ut og bære frukt, en frukt som varer. Du så, Jeg tok litt mellomrom der sant? bare for å vise det at da, da, når vi er opptatt av å gå ut og bære frukt, da skal far gi dere alt dere ber om i mitt navn. Dette er mitt bud til dere. Og så kommer det igjen elsk hverandre. Du, du syns kanskje det er trøttende av å høre at du må elske så mye. Men det er, det er veien til framgang og fred og glede i Guds rike. Så vi skal ikke sitte og vente på at folk skal være vennlige og gode mot oss. Men vi skal bare begynne, som det bildet viser oss. Levende kristne fellesskap det vekker nysgjerrighet og interesse. Og Jeg bare leste om én som i gruppen Det er greit å ta med noen sånne ting litt utenfor oss sjøl. Den gruppen han var med i, bibelgruppen, de inviterte da ikke-kristne venner med seg til taktekkerfest. Det hørtes jo litt spesielt ut. Men de hadde forskjellige sånne avventer de inviterte in, ikke-kristne venner til å være med på. Altså å skifte takfest. Det var en i gruppen som trengte nytt tak. Og så forteller han det at noen av de som ble med å skifte tak, de ble kristen en stund etterpå. Og uten å være klar over det, sa han, så hadde de kristne vitnet gjennom måten de hjalp hverandre på, og gjennom sin sans for humor, så hadde det vært med å påvirke dem til å søke Jesus. Og Vårt forhold til det som vi har, og det som vi eier, det gjør sterkt inntrykk på menneskene rundt oss. Og det har jeg opplevd mange en gang. Det er ikke vanlig at man får så mye hjelp i denne verden av mennesker uten å gjøre seg fortjent til det. Men her var det en, bare en liten sånn før jeg skal gi meg nå. I et studentmiljø så var det en De sto på togperrongen, og så var det han ene. Han hadde ikke penger til toget. Så var det han andre tok opp lommeboken og betalte billetten for den andre. I en annen anledning så var det en som ikke hadde råd til å være med på en tur. Da solgte en av de andre det nye teltet sitt, som han hadde gledet seg til å bruke, og ga pengene til denne, for, sånn at han kunne få være med på tur. Og dette gjorde jo voldsomme virkninger inn i studentmiljøet. Tro virksomhet ved kjærlighet. Glem ikke å gjøre godt og dele med andre. Og la alt være badet i bønn. Og Det er det siste bildet, så vi var ikke så mye på overtid. Jesus' likhet viser at vi er i skole hos Jesus. Når vi bærer frukt, ja, da er vi Jesu disipler. Et lite sangvers Bli i meg, har Jesus sagt, da du frukt skal bære. Ingen kan av egen makt leve Gud til ære. Bli i ham, bli i ham, da vil frukten vokse fram. Og så skal jeg be til slutt disse ordene ifra Kolosserbrevet 1.9. Og der er det jo bønn om å få bære frukt. Og da håper jeg du er med i bønnen, retter fram dine tomme hender og tar imot ifra Herren. Vi ber om at vi må fylles med kunnskap om Guds vilje. I all åndelig visdom og forstand, så vi kan vandre verdig for Herren, til behag for Ham i alle ting, ved at vi bærer frukt og vokser i all god gjerning gjennom kunnskapen om Gud, og blir styrket med all kraft etter Hans herlighetsmakt, så vi kan ha all utholdenhet og tålmodighet i Jesu navn. Amen. Ja, Jesus, vi bare ber om at vi her på Rogn, i indre kirke, kan få være en forsamling som har mye av disse fruktene. Så mange vil komme her håper å si og spise disse fruktene. Jesus, vi ønsker å ligne på deg. Vi takker deg, for vi er frelst av bare nåde. Og alt er bare nåde. Men du vil at flere skal bli frelst. Så hjelp oss til å være Leve nær deg, leve i deg, søke deg, bli fylt av deg. Og så, Herre, vil du sørge for resten. Takk, Jesus. Vi ærer deg og priser deg og lover deg for den godheten du har vist imot oss. Så hjelp oss til å vise denne godheten videre ut til andre, så de kan få del i din frelse, framtid, håp, evig liv, himmel. Vi ser fram imot den dagen du skal komme for å hente oss. Vi gleder oss, Jesus, til å få se deg som du er og bli deg lik. Hjelp oss, Jesus, til å, å ha de rette, det rette synet på livet. Den tiden som er igjen. I Jesu navn. Amen.